Jeg skal snakke om intimitet med Gud. Og hva det gjør med oss. Og hvordan være intim med Gud. For du vet at det står... Jesus sier at det evige livet er å kjenne pappa Gud og kjenne Jesus. Og det ordet kjenne, det er det samme greske ordet som tidligere i samme skriftene blir brukt om samleie. Så det er ganske intimt. Så intimt. Så det er Gud har skapt deg. For at du skal få lov å oppleve å være et fullkomment familiemedlem og oppleve hans fred, hans glede, hans hvile, hans kjærlighet og dette fellesskapet som pappa Gud og Jesus og den hellige ånd har hatt fra evigheter av. Det ønsker de å dele med flere. Derfor skapte de deg. For at du, ikke som noe adoptert, som egentlig ikke er Guds barn, men bare sånn liksom Guds barn, men som et virkelig barn av treenigheten, Gud, med alt det innebærer, skal få lov å oppleve å være med i denne kjærlighetsdansen som pappa, Jesus og den hellige ånd alltid har hatt. Og grunnen til at du er her på jorda, at du er til, er dette livet sammen med Gud. Og så igjen sammen med mennesker rundt deg. For det at de menneskene du har rundt deg er også med i den samme familien. De er din bror og din søster. Og Jesus er din bror. Og du er et gudebarn, og de er gudebarn. Og når Jesus gikk for seg selv for å være alene, for å være sammen med sin far, så var det fordi at han, det var ikke fordi at han bare trengte det, fordi at han tenkte, jeg trenger det, for litt senere så skal jeg gå gjennom tøffe ting, så jeg må liksom ha noe påfylling til noe. Eller nå har jeg vært så mye blant folk at nå må jeg få noe påfyll. Men jeg skal lese et vers. Det er siste verset i den bønnen som Jesus ber i Johannes 17. Siste verset så står det: «Jeg har kunngjort ditt navn for dem og skal kunngjøre det, for at den kjærlighet som du elsket meg med skal være i dem og jeg i dem.» Og fra vers 24, nå går jeg litt lenger opp. «Far, jeg vil også at de som du har gitt meg, hvor mange tror du Gud har gitt til Jesus?» Jeg tror alle. «Jeg vil at de som du har gitt meg skal være hos meg der jeg er, og at de kan se min herlighet, den som du har gitt meg, for du elsket meg før verdens grunnleggelse.» Du elsket meg før verdens grunnleggelse. I begynnelsen var Jesus hos Gud. Så ble han kjød og tok bolig blant oss her. Og da, før verdens grunnleggelse ble lagt, så det var en enorm, og det har alltid vært en enorm kjærlighet mellom Jesus og pappa,
mellom Jesus og den hellige ånd, mellom den hellige ånd og pappa. Og denne kjærligheten vil han at vi skal få lov å oppleve. Og vi er jo skapt av det samme stoffet som Gud er skapt av. Og det er kjærlighet. Vi er fylt med hans kjærlighet. Og han har ikke noe krav til at vi skal gi han. Han har ikke gitt deg kjærlighet fordi at han trenger at du skal ta den kjærligheten og gi den tilbake til han. Sant? Han vil så veldig gjerne berøre deg på dypet med sin kjærlighet. Så dypt at det ikke er ord lenger. Intimitet på det dypeste, på det næreste, da er det ikke ord lenger. Sant? Det vet vi i forhold til ekteskap og sånne ting, sant? De som har vært i det, og som er i det. Så er det så dypt at det går ikke an å beskrive lenger med ord. Både hvis man skal beskrive kjærligheten man har til sin elskede, men også når de intime øyeblikkene pågår, så er det ikke ord lenger. Og vi er så vant til at når vi ber, så tenker vi at vi enten så må vi si masse fint om Gud, eller så må vi få masse, så må vi be om at han skal gi ting til oss, eller at vi må be om andre mennesker rundt oss, og så videre. Og vi er veldig vant til det. Men den mest intime samvær og nærvær samfunn med Gud vi kan ha, er når det ikke er ord. Og det har jeg fått lov til å oppleve. Du kan høre tusenvis av prekener og få massevis av åpenbaringer, men noen minutter i hans nærvær og bli berørt av hans kjærlighet, så skjer det så mye. Som etterpå så skjønner du egentlig ikke hva var det som egentlig skjedde, og så merker du at det har gitt frukter. Jeg gifta meg i 2000, og 10 år senere så var det ting som skjedde som gjorde at det ble, at hun, ja, det ble vanskelig da, i ekteskapet. Og så gikk det 2 år der vi bodde i samme hus. Før hun flyttet ut, eller før vi gikk fra hverandre. Og de 2 årene der var himmel og helvete samtidig. Helvete fordi at alt bare raste. Med 2 små barn og alt sammen. Og fordi at det var så mørkt at man ikke visste hva fremtiden bringte. Og fortiden var ikke noe vits å grøble på. Så man var på en måte hele tiden i, man eksisterte i her og nå da. I den tiden der. Og så var det en dag, på den tiden, da hadde jo jeg tidligere møtt veggen i forhold til lovisk og kristendom og disse tingene her, så lovsang og sånne ting, det hadde jeg hatt opp i halsen, orket ikke, fordi at det var noe man skulle gjøre for å løfte opp, og det var nesten et offer, sant? Det var noe man gjorde for å dra ned Guds nærvær, og det var lovgjerninger da. Så jeg hadde ikke hørt på lovsang på mange år. Men jeg hadde fått en åpenbaring på at jeg var tilgitt hele mitt liv, før disse tingene begynte å skje. Så jeg hadde på en måte fått en oppvåkning og
det var sterkt med Gud, og det er jeg veldig glad for, før disse tingene skjedde. Så da var det en dag som jeg gikk og besøkte en kamerat lenger borte i gata, og så hadde han noe lovsang på anlegget i stua. Jeg husker ikke hva vi pratet om eller noen ting, men jeg husker at jeg merket Guds nærvær fysisk på kroppen når jeg var der hos han. Og så gikk jeg hjem. Jeg husker jeg kjente at det var godt å kjenne Guds nærvær da. Så gikk jeg hjem, og så det som på en måte hadde connectet meg til det da, det var de sangene. Så jeg kjøpte de sangene på iTunes, og så når jeg da hadde ledig stund, så la jeg meg på sofaen og satte på de sangene. Så lå jeg bare der. Og jeg hadde kommet til et punkt, liksom, jeg gjorde alt for å prøve å få ting til å gå bra. Og til slutt så bare ga han til slutt bare opp alt. Han hadde ikke mer å gjøre. Jeg hadde bedt alle bønder som var å be, så det var ikke mer å si. Og da var jeg på en måte på et punkt der jeg bare var til stede. Så jeg satte på disse lovsangene, og så lå jeg der på sofaen, og så kom Guds nærvær. Og fra den dagen og 2 år i alle fall, så når som helst, så kunne jeg bare, plutselig så bare visste jeg hvor på-knappen var til Guds intime nærvær. Det var akkurat som var uansett hva og hvor, og det som skjedde var at den hellige ånd ble for meg min elskede. Og det er egentlig vanskelig å beskrive da, hvordan det var. Men det var veldig, veldig nært og intimt. Og det kunne oppleves som, det kunne av og til oppleves bare som en bitteliten følelse langt ned i magen, som jeg visste var Gud. Så kunne det oppleves som en, det bare vokste til noe inni her. Andre ganger så var det sånn en brant. Og noen ganger så ristet jeg, så hele sofaen ristet. Alle mulige forskjellige ting, men jeg visste ikke, visste aldri hva som kom til å skje, men jeg visste at Gud kom alltid. Og jeg fikk et ord når jeg dro på en SOS, min første SOS senere. Da fikk jeg et ord på engelsk. Vi pratet engelsk hele den SOS-en, så det, da får man det på engelsk, når man tenker på engelsk. Så da var det, God is always in the mood for love. Han er ikke sånn at han har hodverk, liksom, og så jeg orker ikke i dag. Han vil alltid berøre oss. Og så er det sånn at vi er skapt i hans bilde og hans likhet, og vi er mennesker som har følelser. Vi er det. Masse følelser. Så han vil faktisk at berøre oss i våre følelser. Sånn at vi faktisk føler at Gud er der. Og han vil alltid. Han er alltid klar. Det er vi som gjerne tenker at vi skal synge 4 lovsanger og komme langt inn i siste refrenget før vi tenker at nå. Og så sier vi til sidemannen at oi, det var ikke sterkt der, liksom. Men det kunne vært like sterkt i bilen på vei bort, eller på do. Det spiller ingen rolle. Han vil jo alltid. Så det var så sterkt å ligge der på sofaen, og alt var bare pyton rundt, fordi at denne kjærligheten som bare romsterte på innsida, men jeg holdt på å si han romsterte ikke, men han bare, det bare bruste på innsida, han berørte meg sånn med sin kjærlighet uten ord.
Så jeg husker jeg lå der og så tenkte jeg, det vi har her, er det ingen som kan ta fra meg. Om barna mine dør, om huset brenner ned, om jobb og alt forsvinner, hele slekta, og de tar denne kroppen her, og slår den og dreper denne kroppen her, allikevel så er det ingen som kan ta fra meg det vi har nå. Ingen kan røre det vi har nå. Og jeg husker, jeg skal fortelle et par historier. Hun hadde flyttet ut i oktober 2012, og jula kom. Vi skulle feile jul. Vi hadde akkurat reparert bilen for 19 000. Vi hadde jo ingen penger, fordi at nå var vi jo i to. Hun betalte jo ikke inn på huset, for det, hun var jo ikke der. Så jeg hadde jo ingen penger, men vi hadde da fiksa bilen for 19 000. Det var noe sånn turbo som var skiftet. Og så endelig var den i orden. Så den fikk vi akkurat tilbake rett før jul. Og så feiret vi julaften hjemme hos hennes foreldre. Jeg har forresten veldig bra samarbeid og veldig bra, altså, både med besteforeldre og alt sammen nå. Det er kjempebra. Men vi feiret julaften nede hos de, og det gikk bra, selv om det var tøft. Og så dagen etterpå så skulle jeg ha ungene, så skulle jeg ta de med meg til Vestlandet. Og pakka først bagger og koffertar og sånne ting, og akebrett og alle mulige ting. Og så er det typisk når man pakker, så om man har en bil, så tar man, oi, så må vi ha det, og så må vi ha det, og så er det masse poser med alle mulige ting, sånn, til bilen er full. Så kjørte vi bortover i sånn slapsevær. Det hadde snødd, og så, hadde vært slapp, så ble det slaps, og så var det liksom sånn høyt med slaps. Kom bortover og kom nesten til Flekkefjord. Kom litt oppover bakkene der mot over heiene der. Så røyk motoren fullstendig på bilen. Altså da skjønte du at den motoren må byttes, hele motoren. Du hørte det på lyden liksom. Så bilen stoppet, og vi fortvilet liksom, hva gjør vi nå? Vi ringte til min mor, og dette var 2013, så Markus var 8 år, og Rebecca var 5. Vel? Nei, det var, ja, de var ikke det engang, eller var rundt der, litt mindre kanskje. I alle fall så ringte vi til mine foreldre, og de hadde jo gledet seg til vi skulle komme og alt sånt, så de fant ut at ja, men ta en buss, det går en buss fra Flekkefjord om en time eller noe sånt nå. Ja vel, så vi ringte Falken, og Falken kom og dro denne bilen opp, og det var begynt å bli mørkt, og dro den bilen opp, og meg og ungene inn i førerhuset der sammen med han der Falkenfyren. Kjørte ned til Flekkefjord sentrum og satte oss av, pluss en pickpack og masse poser og masse ting. Og der var det jo ikke åpent inn på den her ventebua, så den var stengt. Så vi sto på utsida der, og han tok bilen med seg videre til Lyngdal, fordi det var et verksted, han skulle bare sette bilen der. Så sto vi der, og så ventet vi 1 time og et kvarter, mens de drev og trødde i søla der, og jeg stod der og ventet på en buss som da ikke kom. Fordi at det var jo ingen buss som gikk første juledag. Og så fikk jeg heldigvis, så var det en kollega som var på juleferie der, som vi fikk låne bilen av. Så vi lånte bilen hans, og så kjørte vi tilbake til Kristiansand. Og kom oss altså ikke på juleferie til Vestlandet. Så vi kom tilbake til Kristiansand, tilbake til huset med alle følelsene i, og hun skulle låne huset, eller skulle være der i huset, så når vi kom der, så tok hun den andre bilen, og så kjørte hun.
Og så pakket jeg ut av bilen, ungene inn og alt sammen, all pikkpakke ut igjen. Og til slutt så fikk jeg lagt de to ungene. Når de var sovna, så gikk jeg ned og så la jeg meg på sofaen, og nå kommer poenget til at jeg bruker et kvarter på den historien her, når jeg la meg på sofaen der. Og bilen var røket, ingen penger til å kjøpe noen ny bil eller fikse noen bil i det hele tatt, fantes ikke. Og vi skulle være på Vestlandet, og eksen var godt, og alt var bare helt pyton. Og de slekta på Vestlandet syntes det var veldig trist, og så videre. Så alt var bare helt pyton, og det var juleferie og alt sammen. Så la jeg meg det på sofaen, som jeg hadde gjort mange, mange ganger før, og så satte jeg på noe lovsang, og så kom Guds nærvær, så kom Guds fred, og så opplever jeg å bare kjenne at jeg her og nå er verdens lykkeligste mann. Jeg er verdens lykkeligste mann akkurat nå. Kjente jeg da. Fordi at hans fred overgår all forstand. Sant? Det er ikke min fred, det er hans fred jeg kan oppleve der. Og jeg kan si en annen kort, en litt kortere historie, men året etterpå så var jeg på jobb, og da skulle jo ungene feire jul hos henne. Etter at hun flyttet ut, så fant hun seg en som hun nå er samboer med. Og det går kjempefint. Han er en superfin kar som samarbeider, og alt sammen går superbra. Så jeg er veldig glad for at hun fant han. Men akkurat da så var ikke det fullt så gøy. Men det hadde ikke faktisk så veldig mye med hun, fordi at Gud hadde lekt følelsene overfor hun den tiden der. Så det var vanskelig med, det var ungene. At plutselig så skulle ungene være halvparten av livet sitt sammen med en annen mann som skulle være reservepappa for dem. Så det var veldig pyton å kjenne på den greia der. Så måtte Gud legge de følelsene også. Så da, et år senere, så hadde jeg avlevert ungene til hun og skulle gå på jobb. Eller et par dager før jeg skulle dra på ferie. Så jeg skulle dra lillejulaften. Så jeg skulle bare jobbe halv dag på lillejulaften, og så skulle jeg dra vestover og feire julaften alene hjemme hos mine foreldre for første gang. Og så ringer hun og sier at ungene lurer på om jeg kan stikke innom og si ha det en sånn siste gang på vei gjennom Kristiansand da, fra jobb da. Og jeg hadde jo pakket alt klart i bilen, så sa jeg, ja, det er greit, det kan jeg gjøre. Tingen er at da bodde de, altså hun og ungene, de bodde jo hjemme i hans sitt hus. Og hun var på jobb, og han var der med de. Så det jeg må gjøre er at jeg må gå og gjøre ferdig jobb, og så må jeg sette meg i bilen, så må jeg kjøre, så må jeg ringe på huset hans, der mine unger er, hos han. Og så må jeg gi dem en god klem, og si ha det, og smile, og alt bra. Og så må jeg kjøre 6 timer til Vestlandet fra de, og la de være igjen hos han. Men det jeg skal si dere, det er det at Guds fred og hvile og glede og alt, det bare bruste inn i meg hele veien til hans hus og hele veien hjem til Vestlandet. Helt vilt hva Gud kan gjøre når man har det tøft. Og grunnen til at jeg forteller dette her er fordi at det er av og til perioder i livet våre som ting er ubeskrivelig vonde. Og det har vært noen perioder i mitt liv, og da er det bare en ting som er redningen, og det er
det intime nærværet sammen med Gud. Så skal jeg gi dere en nøkkel på det. Fordi at den ene nøkkelen er jo at Gud alltid vil. Gud vil alltid. Så det er ikke noe sånn der, å nei, han vil ikke i dag. Nei, det er ikke sånn. Gud vil alltid berøre oss. Hvordan han berører, det spiller egentlig ingen rolle. Så hvis du liksom håper på en risting eller en brann på innsida, så kan det godt være det bare en helt annen følelse som kommer. Men Gud ønsker å berøre oss alltid. Men tingen er det at vi i vårt sinn lever ikke alltid nå. Jeg leste den boka Skure, og så spør Gud i boka han Mac om, tror du jeg har skapt deg til å leve i fortida, i framtida eller i nåtida? Og så sier han Mac da, så sier han, nei, du har jo skapt meg for å leve i nåtida. Og så sier Gud til han at, men du lever mesteparten av livet ditt i fortida eller i framtida. Den tida som var så tøff for meg der, så var det, altså framtida var bare et, det var bare sort, så jeg hadde ingenting å se fram imot eller noen ting. Jeg visste bare at det fantes et lys der framme en eller annen plass. At det kom til å bli bra. Og det ble det jo også. Og fortida hadde jeg på en måte lært meg å legge bak meg og ikke holde fast på den. Så jeg, den perioden der, som det var så tøft, så levde jeg i nuet hele tida. Og jeg tror at det var grunnen til at jeg opplevde så sterkt nærvær hele tida, fordi at Guds nærvær nå er her nå. Det er ikke der fremme. Jeg skal forklare litt. Hvis vi tenker på tid, så er det sånn at fortida, den eneste plassen fortida finnes, er i din hukommelse, i ditt minne. Det er den eneste plassen fortida finnes. Og selvfølgelig andres minne, men nå snakker vi om deg. Det er den eneste plassen fortida di finnes. Eneste plassen framtida di finnes, er i dine forventninger. Eller så finnes han egentlig ikke. Og den eneste plassen nå finnes, er i din awareness, er det på norsk? Tilstedeværelse. I din tilstedeværelse finnes nåtida. Ja. Og det som er så fantastisk med Gud, det er det at denne nåtida, hvor stor er nå? Altså, forrige møte, når vi satt og spiste middag her nå, det er jo fortida. Ja. Når vi hørte to lovsanger her, det er fortida. Ja. Når jeg fortalte den historien i stad, er det også fortida. Hvor er det fortida? Er nåtida? Er det ett minutt? Er det ett sekund? Det er bare nå. Hele tida, sant? Så nå er akkurat nå, når du sitter her nå. Og det er der i det nuet som vi lever i, som Gud kan bare lage det nuet enormt stort og verdifullt og intimt og godt. Uavhengig av hvordan omstendighetene er rundt. Vi er veldig vant til å tenke kunnskap godt vondt. Og når vi ser bakover i tid, så er det viktig, og det har vi lært,
at det er viktig å legge det vonde bak oss. Sant? Så kunnskapen om det vonde bakover i tid, det er noe som vi vet at det er fint å liksom, at Gud skal hjelpe oss til å legge det bak oss og ikke drive og bruke nåtida. Så jeg sier ikke at man for det er ofte som trenger man å tenke på fortida, så jeg sier ikke at man ikke skal kunne tenke hverken på fortida eller framtida. Det er kjempefint. Problemet er bare det at man er veldig lite i nåtida, og så er man kjempemasse i fortida, og i framtida man driver og connecte fordi at fortida var sånn, så blir framtida sånn. Og sånn ser man for seg livet sitt. Men Gud ønsker å lege og helbrede alt det negative i fortida. Og gode minner i fortida er også fint, men hvis vi lengter tilbake der, eller hvis vi prøver å dra noe glede derifra og inn i nutida for å kjenne på noe godt nå, så er det ingenting i forhold til det vi kan oppleve sammen med Gud i nuet. Og framtida er akkurat det samme. Der er det jo bekymring når vi snakker om det negative i framtida, så er det jo, vi driver og bekymrer oss for ting som er negativt. Og det er det mange som sliter med. Jeg sleit ikke med det, og sliter ikke så veldig mye med det. Men det som var mitt problem, som har vært mitt problem, eller som jeg må minne meg på, det er at de gode tingene i framtida, de er ikke kilden til gleden nå. Ja, jeg kan glede meg til jeg skal til Syden, jeg kan glede meg til et eller annet i framtida, sant? Og kan more meg med det, og vi kan snakke med venner og si at jeg gleder meg til helga, og så videre. Men det som jeg erfarer i mitt eget liv, og som kanskje dere også, hvis dere tenker dere om, ofte gjør, er at jeg tar meg selv i å kjenne at jeg trenger glede nå, og så flykter vi fremover i fremtiden, og så leter vi, er det noe jeg kan glede meg til? Og så prøver vi å finne noe og så holder vi fast i noe, og så gleder vi oss til når vi skal det, eller når vi skal det, og så er vi ikke til stede nå, vi er der fremme. Det er ikke galt å glede seg, sant? Ikke tenk sånn, men vi er ikke til stede nå. Og etter at ting ble, altså alt ble lekt og alt ble bra for min del, og Guds livet bare ble sterkere og sterkere og kjempebra. Det er bare å fortsette. Det livet med Gud, som jeg opplevde så bra også der, det ble jo bare kjempebra videre. Så var det en dag vi hadde planlagt den første SOS-en som ikke var i Amazing Grace, da, som jeg hadde før det. Og da, husker jeg, så hadde jeg planlagt og kjøpt flybilletter til flere som skulle komme og være med på denne her. Og så fikk jeg en periode der jeg kjente at det var akkurat som jeg manglet noe. Men jeg sa det ikke, jeg uttalte det ikke, for hadde jeg uttalt det, så hadde jeg visst at nei, det stemmer ikke, jeg mangler jo ingenting. Men det var bare en følelse av at jeg manglet noe. Og så spurte jeg den hellige ånd, hva er det som skjer liksom? Hvorfor føler jeg meg litt sånn tom da? Og da minte han meg på at jeg, på grunn av at jeg hadde så mye å glede meg til, som var kjempebra, som var liksom sånn, hallo, du har jo så mye å glede deg til, hvorfor er du lei deg nå? Du må jo bare, yes, du gleder deg til det. Men fordi at gleden og freden i Gud var så enormt mye større enn til og med det, så kjente jeg en tomhet. Fordi jeg plutselig nå var der fremme i mitt sinn, og ikke opplevde i nuet å være sammen med intim fellesskap sammen med pappa Jesus og den hellige ånd. Og når jeg oppdaget det, jeg var på vei til flyplassen, for jeg skulle kjøre, jeg visste at jeg skulle miste jobben. Nei, det var senere. Det var en annen opplevelse. Men når jeg oppdaget det, så stoppet jeg på en måte opp og skjønte, ok, det blir herlig det som kommer der. Nå stopper jeg opp, og så er jeg her nå. Og så kommer nærværet. Og kommer med en gang. Sant? Og så gikk det jo en stund, og så fikk jeg jo vite
par somre senere at jeg skulle miste jobben. Og så var jeg hovedtillitsvalgt. Så jeg fikk jo vite det 3 måneder før de andre. Så jeg gikk jo i 3 måneder og jobbet i en jobb sammen med folk som skulle miste jobben, og jeg skulle miste jobben. Og kunne ikke si noen ting. Så det var jo rimelig heftig. Og da begynte sinnet mitt å være der fremme igjen. Og da var det på det negative. Og så var jeg på vei, skulle til Oslo, skulle kjøre til flyplassen, og kjente på det samme, og så spurte jeg Gud igjen, og så ble jeg mint på akkurat det samme, at du lever ikke nå. Du lever der fremme. Og min glede og min fred, den er nå. Den er her nå. Og med en gang han minte meg på det, der var Guds nærvær. Og så bare så deilig, så gikk jeg på flyet, og det pøsregnet i Kristiansand, det var skikkelig stygt vær. Så gikk jeg på flyet, og så letta vi, og så gikk vi opp, og så gikk vi over skyene, og så var det bare skikkelig sånn rød himmel, for det var sola var på vei til å gå opp, det var tidlig på morgenen. Så fikk jeg bare det bildet av at når som helst i livet ditt, så kan du velge å være i det intime fellesskapet med Gud. Og da er det akkurat som om, selv om det regner så aldri så mye i livet ditt, som billedlig, så kan du gå over skyene og være i intimiteten sammen med Gud, og oppleve kjærligheten, freden, gleden, håpet, humoren, alle disse tingene som Gud har, og som du har, og som dere har sammen, i denne her kjærlighetsdansen, sammen med Gud. Og en dag som jeg var på, det var på denne SOS-en, første SOS-en, så husker jeg sto og bare koblet meg på. For akkurat som jeg skjønte, på samme måten som mange av dere har tungetalen, gaven til å tale i tunger, så er det sånn at hvem er det som bestemmer når du skal begynne å tale i tunger? Det er jo du. Men er det noen ganger den hellige ånd ikke kommer? Nei, han gjør det hver gang han. Han er på med en gang. Hvem er det som bestemmer når du skal stoppe? Det er du det også. Ja, stopper han da, eller fortsetter han? Nei, han stopper da også. Og det som Smith-Wigglesworth ble spurt om, hvordan kommer du så sterkt inn i ånden så raskt på møtene? Og så sa han det. Hvis ikke ånden beveger seg, så beveger jeg ånden. Og det er det vi gjør når vi ber i tunger. Så beveger vi den hellige ånden. Vi vet at han ønsker dette. Og fordi vi vet at han ønsker det, så setter vi på knappen på, så er det der. Og det samme gjelder Guds nærvær. Vi vet at han ønsker. Og det finnes ikke noe. Ja, ja, du er uren, så han kan ikke være i nærheten. Nei, det har vi jo lært nå, sant? Det har ikke noe med det å gjøre. Du har ikke gjort noe, eller det. Nei, det er vi fri fra. Når du da vet at han alltid vil, så er det du som velger å trykke på knappen. Og den kan du alltid, uansett hvor mye det regner, eller hvor ille du har det, så kan du alltid være der i dette fellesskapet. Og da husker jeg at jeg sto der, og så bare trykket jeg på, og så kom Guds nærvær, og så sto jeg bare der, alene på et soverom der. Og det var bare helt nydelig. Og så husker jeg at jeg så, fikk et bilde da, og da så jeg pappa Jesus og den hellige ånd, som bare gikk i en sånn der, de danset rundt og rundt. Og så inni der, så var jeg. Og så danset de rundt og rundt meg. Og så bare kyss, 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 kyss. Det var fint. De er glad i meg, vet du. De er glad i deg også. De elsker intimt samfunn med deg. Og vil veldig gjerne ha masse av det. Så det tror jeg var det jeg ville gi dere nå. Er ting tøft, så er jo det enda sterkere.
Men dette er ikke noe som du bare kan oppleve når ting er vanskelig. Det kan du oppleve når som helst, for han vil ikke noe mindre enn når du har det godt.